Det var Marita Johnsen, Albert Johnsen. Jeg sa Marita Johnsen, fordi hun er nemlig min datter, så da er det sagt. Vi takker dem for sangen, og her sitter Bodil Victoria Arnesen, sammen med sin datter Ida Therese. Velkommen skal dere være. Takk. Jeg klarer noen ganger å snakke litt feil, men det gjør ikke noe det. Kjært barn har mange navn. Ja, dere er glad i å synge, og hvorfor ble det opera for deg, Bodil? Altså, det å synge for meg, det har alltid vært veldig naturlig. Så ja. Da fikk jeg lyst til å prøve litt mer, gjøre mer med kroppen, ikke sant? Det var veldig naturlig. Men jeg sang jo hjemme med min familie da jeg var så ung som min datter er nå. Ja, vi skal snart snakke mer om det. Fordi at her sitter jeg da med den platta, så det skal vi snart snakke mer om. Men jeg tenkte, Bodil, det å utvikle seg som sanger, du begynte når du var bare unge nå, eller jentunge? Jeg hadde jo alltid en interesse for det. Ja. Men det er klart, etter hvert som jeg ble eldre og fikk mer følelse for det, så kom det en sånn veldig sterk energi om dette her. Ja. Og en trang til å gå inn i tekstene og uttrykke følelser. Mm-hmm. For jeg kjente det at det ga meg et potensiale til å utvikle meg som menneske. Mm. Men du er en person som ikke bare snakker med øynene, men helst hele kroppen? Gjerne det. Ja. Du skulle fortelle meg noe jeg skulle gjøre på gitaren i stad, eller hvilken takt vi skulle ha, så jeg jo det. Ja. Det du kunne ha sagt var en ting, men hva du gjorde, det var noe helt annet. Ja, dette med uttrykk, hvor viktig er det når man skal synge? Det med å smile på riktig plass, synger at du er glad, så er det vel viktig at du smiler også, ikke det? Ja da, men det, hvis du skal snakke om sangteknikk, da, så er det at du da må ha resonans og komme dypt ned i kroppen med pusten og disse tingene her. Og det er klart at uansett hva du synger, så må du engasjere deg i innholdet av hva du synger. Ja. Er det sånn at det større som du har her, til mer respons, eller sånn. Nei, jeg tror ikke det har noe med fett og sånt. Jeg tror det mer det har med lungekapasitet. Okay. Og at man jobber med hulerom og sånt her, det er ganske spennende kapittel det, altså. Ja. Veldig, det er ganske mye trening. Det er ikke sånn som folk vanligvis tenker over, men det er masse trening med å lære seg hvor i-er og e-er og a-er og å-er og alt dette sitter, sånn, skal åpne skikkelig nedover. Og det er det som er så, litt sånn fantastisk, at når man da synger sånne sanger som det, og kjenner at man virkelig tar tak i hele seg, så blir det en veldig mye sterkere opplevelse, også for meg selv da, når jeg gjør det. Og jeg håper jo selvfølgelig at det også blir det for de som hører på. Mm-hmm. Ja. Det er jo ingenting som når man får engasjerte folk til å synge, altså, som på en måte lever seg inn i det man synger, og som forteller også med bevegelser og uttrykk. Og. Ja. Vet du, jeg oppdaget da vi var i studio allerede, som ganske nyfrest og første produksjonen min, så oppdaget jeg det at jeg skulle synge at jeg var glad, og så smilte jeg ikke i studio. Og da virket jeg ikke glad heller på stemmen. Nei. Men med en gang jeg smilte, så ble jeg glad på røsten også. Ja, det er underlig det der. Du var ikke som du løfter sjelen innvendig. Og folk ser jo det mye bedre også når du smiler. Ja. Det er klart det. Ja. Ja. Her har vi da den gamle første serien, eller da du var 13 år, så sang du inn flere gamle sanger. Eller sanger du også har skrivet selv? Ja, dette her er sanger som kom til i min egen familie. Ja. Det er min mor og min søster og meg. Og jeg har vel komponert tre av de. Det er Bønn, og det er Jesus evige liv, og vi synger om Jesus. Skrev du sangene når du var 13 år? Jeg fikk melodi og tekst til noe av det. Og disse sangene, de har betydd veldig mye for meg, for det var vel den første spiren som gjorde meg, som tente liksom gnissen til å få lyst til å ta med en sangutdannelse, tror jeg. Mm-hmm. Og det var det, for jeg sang jo da, hadde jo lært meg da å synge dette lille minikoret som vi hadde hjemme. Vi sang med forskjellige tre stemmer da. Mm.
Så det er utrolig hva man blir inspirert. Ida, hvordan har mora di trua deg til å synge, eller har det gått veldig bra? Det er begge dere. Jeg har ikke truet henne. Hun hadde lyst til det selv. Ja, jeg bare tuller. Men synes du det er moro å synge? Ja, det er kjempegøy det. Ja. Var du lite av når du begynte da? Du har vel å synge standig, eller? Jeg begynte vel når jeg var sånn 10. Ja. Så når du sitter og ser på den plata der, og du ser på mora din på den alderen du er i dag, er det ikke litt artig, ja? Jo, absolutt. Har du skrivet noen sanger og sånn? Nei, ikke så veldig. Nei. Det kommer vel. Nei, da, for det er noen plutselig som bare kommer, og så begynner folk å skrive også. Hvordan blir det for deg? Det er jo sånn at du etter hvert skal begynne å synge de sangene her ute. Og du har også synget noe. Og du skal også synge noe for oss i kveld, litt senere. Men hvordan er det å på en måte synge der, da? Ja, det er veldig gøy. Du går veldig høyt i stemmen din, du også. Mm. Og tar i skikkelig. Men det skal vi skal komme litt mer tilbake til det. Når det gjelder den plata di, så ønsker du faktisk, Bodil. Nå er det sånn at du har jo flere plater, men blant annet den barndomsplata di, at du ønsker å få den ut på markedet igjen. Ja, altså denne plata her, den ble først utgitt på kassetter på 80-tallet. Den ble laget i Cross Studio med Alf Emil Eik, som laget musikk til. Og derfor så ble det også veldig god kvalitet på den da, i det hele tatt. Men så ble dette liggende i mange, mange år, og teipene holdt på å gå i oppløsning, så det var bare så vidt vi fikk redda det. Ja. Og satte på digitale filer. Akkurat. Og det er så takknemlig for, ellers så hadde mye av dette bare blitt ødelagt. Ja, nå slutter undertegnene å synge. Og da er det tid for prat, vet du. Jeg sitter med Ida her, som er datteren til Bodil Victoria Arnesen. Nå så er det riktig. Jeg passer på nå. Ta dette så rolig som mulig, Bodil. Ja, den plata du spilte inn når du var 13 år, eller sammen med din familie. Mm. Ja, den ønsker du å få ut på markedet igjen, og jeg hadde tenkt at vi skulle høre noen sånne småklipp mens vi... Ja, jeg er sikker på at da får vi det fra teknikken, noe å lytte på her, og så kan du fortelle hva vi hører litt, sånn enkelt. Mm-hmm. Veldig sånn... Vi kan ikke høre gjennom hver eneste plate, men vi kan få lov til å høre en liten snutt, og så... Mm. For det er jo så at du har skrivet noe, andre har skrivet noe. Mm. Så, og det er ulike arrangement på disse sangene. Mm. Dette var i 19... Det var i 81 til 83. Mm. Ja. Her kommer en av sangene. Det er nesten som å høre Grand Prix. Kom og bli med. Her er meg. Ja. Da var jeg 13 år. Mm-hmm. Eller kanskje 14. Mm. Ja. Dette er... Når du da sang som 13 år. Mm. Det er et stort arrangement akkurat den plata her. Ja, det er det. Det er også sanger der hvor jeg... En sang da spesielt hvor jeg synger trestøtt med meg selv. Ja. Helt alene. På den aller siste sangen. Mm-hmm. Men det var en fin leksjon i studio, det der. Mm-hmm. Her hører vi fingerspill og en annen type. Ja, dette er Veien til Gud. Der synger jeg trestemt med meg selv, akkurat den sangen der. Og det handler om hvordan jeg lette lenge etter Gud. Men han fant meg i min ensomhet. Mm. Du lengta du så etter Gud? Ja. Jeg tror alle mennesker har et veldig sterkt behov for Gud. Og det er mange som lurer på hva Gud er. Men samtidig, dette med å finne Jesus, det er jo noe helt spesielt.
Når vi nå hører litt av den sangen her, så hører jeg at du har en sterk stemme som 13-åring. Ja, det... Jeg hadde jo det. Ja. Det ligger liksom medfødt det da. Ja. Her synger jeg trestemt med meg selv. Det er litt spesielle vendinger. Det er liksom ikke noe vanlig tregrepsmusikk. Det krever litt øving og litt engasjement av de som skal lære seg disse sangene. Så nå skal jo du også få akkompagnere oss litt for gitaren, men da er vi jo alltid enkleste. Ja, da er det sagt. Da snakker vi ikke mer om det. Nei, ja. Men det, vi har noen flere sanger her som kommer nå efter hvert, som du da sang i din ungdom. Sammen med familien din. Mm. Vi er jo i 80-tallet. Ja. Og hører faktisk det på musikken nå. Ja, det er jo 34 år siden. Det er lenge siden. Men det er fortsatt like aktuelt. Og det som er litt morsomt at på den tiden så var det ikke lov for kristne å bruke trommer. Der var vi litt ulydige og gjorde det likevel. Og det har jeg ikke angret på nå, for nå bruker jo alle trommer. Det er rart hvordan ting endrer seg. Også hos kristne, de har, når man for eksempel sier at det og det skal du ikke gjøre, så gjør de det selv etter en stund allikevel. Det er underlig det der. I hvert fall når det gjelder musikk da. Nydelige tekster, nydelig sang. Så kommer denne her. Er det du som har skrevet den? Der synger min søster. Er det søstre av de som synger? Ja, det er Marion som synger. For da jeg var på den alderen så sang jeg med min mor og søster. Ja. Ja. Så det er et familieengasjement? Det er et familieengasjement. Det er det. Min mor og min søster og meg. Og derfor er det så ekstra hyggelig også å kunne ta med seg Ida på dette her. Så dette er helt og holdent et familieprodukt. Det er det. Det er ganske mektige trommer bak der. Han la i min munn en ny sang, en lovsang til vår Gud. Denne serien ønsker du å få ut gjennom Visjon Norge blant annet. Og du selger den ellers. Ja da, jeg tar den med meg. Du tar den med deg. Ja da. Vi kan kanskje høre et lite riff til før vi... Den... går videre. Jeg har tenkt meg til himmelen der du hører noe av den. Ja. Har vi tenkt å synge her i kveld. Her er meg og min søster. Derfor tror jeg på Gud. Det var en av de store slagerne, det da. Fra den plata. Ja. Jeg har tenkt meg til himmelen. Det er noe som folk kjenner igjen. Det kjenner de igjen. Mm. Ja, den skal vi også da... Skal din datter få lov til å synge efterpå her i kveld. Ja. Sammen med deg. Så det blir spennende, vet du. Dette er... Ja, vi får en til også. Ja, det var en av solosangene mine, dette her. En sang som handler om de siste tider, at Jesus snart kommer igjen. Og det handler, tar for seg tema, hvordan du kommer til å bli med alle tegn som oppfylles i tiden. Hvem har skrevet den? Den har en predikant skrevet som heter Odd Huseby. Og den sangen, den fikk vi også av han. Ja, dette er spennende, Bodil. Vi har også en
mailadresse som vi kan legge ut for den som skulle ønske å bestille plata før. Nå er det så at du kan også ringe Visjon Norge og si du skal ha tak i denne plata som Bodø Victoria Arnesen har synget inn sammen med familien sin for mange år siden, i 80-tallet. Si du skal ha denne plata som heter Sangen fra min barndom, eller Sanger fra min barndom. Yes, vi skal ha et innslag. Vi skal møte en kjekk kar, Dag-Erik Larsen. Han, da vi kommer til Finnsnes, like før jeg kom opp, så ringer han meg, og så sier han, Svein, jeg kommer. Og så tok han med seg sanganlegg og greie, vet du, og to gitarer, så jeg slapp å ta med meg gitar på flyet. Og så stilte han opp med tre hele gitarer, pluss sanganlegg. Så vi hadde eget anlegg og greier når vi først sto på i møten der oppe. Pluss da, at han stilte opp hele anlegget på gata, så vi var ute en tur på lørdags formiddagen. Jeg snakket litt med henne. Her har vi han. Vær så god. Hei Dag, nå har vi vært på møter i Finnsnes. Ja, det var herlig det å få besøk og, fra Visjon Norge og Svein Jonsen og team. Det var godt. Og du var med og spilte og stilte opp din gitar her og alt. Ja, det er ikke verst at man kan få være til nytte med det man har og det man kan. Men det er jo ikke akkurat lite du kan. Nei, jeg har nå holdt på noen år med det her musikken, så ja, det er godt å kunne få benytte det. Du både synger og spiller forskjellige instrumenter? Jeg spiller gitar og bass og synger da. Ja. Du kom til og med ned til Visjon Norge og så hopper du rett opp og spiller med gruppa der uten å få trent og allting på direktesending. Ja, det var jo ikke planlagt i det hele tatt, og det var jo i grunn litt sånn merkelig at jeg akkurat hadde bassen liggende i bilen da når du kom og spurte meg, og de var opprådd og hadde ingen bassist der, så det var trivelig, det var. Men jeg synes du alltid kommer når det trengs. ja, men det er jo godt det at man kan få lov å være, de sa det også der nede, at det var et bønnesvar. De hadde vel ligget på kneet og håpet at det skulle komme en bassist. Så, du er glad i Visjon Norge? Ja, jeg er veldig glad i Visjon Norge, og ser jo på det når man har muligheten og har anledning til det. Så det er bra. Og så møter du noen som har fått et møte med Gud gjennom Visjon Norge. Hva sa du om? Og så møter du noen, sier jeg, som har fått et møte med Jesus gjennom Visjon Norge noen ganger. Ja, det hender jo det, at man møter noen som hører. Det er jo flere enn det vi er klar over, som ser denne kanalen, og som har TV Visjon Norge som sin menighet, har jeg inntrykk av. Men det er jo sånn at vi er jo i forskjellige situasjoner, men Visjon Norge er jo hjemme i stua til folk. Ja. Og det er jo veldig fint, det er jo veldig bra, og man kan se ting i reprise, og når har man datamaskin så kan man spole tilbake, og i det hele tatt det er veldig greit. Dag, du forkynner også Guds ord, og ditt ønske er egentlig å ligge på landeveien og både forkynne og synge og vitne. Ja, visst er det det. Det er jo det. Det er jo Guds ord som setter fri og som skaper tro i menneskehjertet, og så det har jeg veldig lyst til å gjøre. Da regner jeg med å se deg i løpet av denne sommeren ut på landeveien. Jeg håper det er sant. Det stemmer det som du sier. Lykke til da. Takk skal du ha, Svein. Der var vi tilbake. Det går raskt ifra Finnsnes og inn i studio i Drammen på Visjon Norge. Ja, vi sitter fremdeles med Bodil, Victoria, Arnesen og datteren Ida. Så vi skal selvfølgelig, jeg må bare minne deg på det, vi hører Ida synge også efter at vi har hatt en pause litt senere. Men du sier til meg, Den hellige ånd, den er så viktig, og det er spennende dette rundt det som har med Guds verk å gjøre. Hvorfor synes du at, hvorfor er du så avhengig av Den hellige ånd da? Ja, altså, jeg har jo opplevd spesielle ting med Den hellige ånd. Det kan jeg si. Det høres jo veldig rart ut for veldig mange når jeg sier dette her for Den hellige ånd. Det er noe som noen svevende, rare greier som folk ikke helt fatter hver, og de synes at det er bare rart, ikke sant? Men her kan jeg jo si det. Jeg kjenner jo at det er en spesiell kraft som inspirerer meg, og jeg har også hørt Gud tale til meg i spesielle situasjoner, som har hjulpet meg veldig mye, og som i dag
styrker meg, styrker min tro på Gud på en helt spesiell måte. Og jeg tenker ofte det at hvis ikke jeg hadde hatt de opplevelsene, så hadde kanskje Guds ord ikke vært mitt på samme måte. For da hadde jeg bare vært noe som jeg leste i Bibelen, men nå vet jeg at nå er det mitt. Mm. Det er noe som er helt spesielt å vite det at Gud faktisk passer på oss med den hellige ånd ombord i våre hjerter. Når vi har tatt imot Jesus, så bor han i våre hjerter med den hellige ånd. Og det er sterkt, altså. Det er det. Hvordan ble du kristen? Jeg vokste opp i et kristent hjem. Ja. Det gjorde jeg. Men man blir jo ikke kristen for å vokse opp i et kristen... Nei, man blir ikke kristen av det, liksom. Man blir jo mer det at man får en opplevelse av disse tingene. Mm. Så min opplevelse er helt personlig. Ja. Så på et eller annet tidspunkt måtte du ta et standpunkt? Det måtte jeg, ja. Og så ble det da at du måtte ta stilling. Det ble jo litt sånn fra barnetro til voksentro. Ja, jeg tror det. Men jeg tror også at vi stadig stilles på valg gjennom livet. At vi møter ting i livet som kan være vanskelige, og at Gud hjelper oss inn igjen hvis vi har vært litt uheldige. Men vi blir hele tiden... Han holder oss fast, det tror jeg. Ellers så er jeg tilbake her i studio og snakker videre med Bodil. Jeg må få litt mer kjøtt på beina, Bodil. Hva gjør du i dag? Hva driver du med? Jeg synger. Ja. Jeg kunne fortalt en hel masse. Jeg holder på å forberede mine auditions. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å røpe så alt for mye om det, men jeg går spennende tider i møte. Men du er ute og synger, du er ute og har konserter, eller hva du kaller. Ja da, jeg har massevis på gang, og ja, også denne da, denne platen her. Mm. Du, vi snakket litt om tegn og under i sted, om du skulle ønske å sett enda mer av at Jesus lever på den måten gjennom de kristne. Ja, det tror jeg er veldig mange som ser etter, og spør etter, på mange forskjellige plan. Og vi kan jo bare be om at Gud viser tegn og under. Jeg vet ikke. Det er ikke så mye vi mennesker kan gjøre med det, men vi vet jo at Gud kan. Det er jo han vi tror på, så det er jo ikke egentlig så mye vi kan gjøre. Hvis vi snudde det litt på det, og tenkte sånn at det var kanskje ikke dette Gud kan gjøre hvis ikke vi gjør det han har sagt. Ja, for eksempel. Vi må jo være lydige. Ja, der kom det. Det var det ordet når vi snakker om Guds kropp og så videre, så er det jo det som er greia, det er at han gav oss muligheten, han gav oss stafettpinnen, Jesus da han dro til himmelen, for at vi skulle gjøre de gjerningene, og så skulle han stadfeste ved den hellige ånd, og disse tegn skal da følge den som tror, og følger dem ikke, så kan vi ikke skylle på Gud. Nemlig. Den var litt tøff, men er sånn. Men det er jo forskjellige tjenester. Men tegn under kan alle oppleve på ulike måter. Ja, det tror jeg på. Ikke sant? Ja. Det lengter du til å se mer av. Ja. Og det inspirerte meg, fordi den lengselen, den må du aldri miste. Og heller ikke lengselen efter å se folk frelst. For du synger vekkelsesanger også, du? Ja, jeg synger vekkelsesanger. Og dette her som vi har her, det er jo vekkelsesanger og mye kan du si, kjærlighet til Jesus da. Når han blir opphøyet, så får vi jo kjenne det. Mm. Jeg tror på det at vi må hengi oss mye mer til å tro på Kristus for å få mer av dette her. Og det er mange mennesker som sitter der ute og lengter. Og de kan vi bare be for. De opplever jo ikke kjærlighet sånn. De kanskje føler at det er vanskelig, dette med Gud. Og de må vi bare be for. Ja. Og så er det jo så enkelt at de samtidig da, kan være åpne der de sitter nå. Og faktisk, du kan ta imot Jesus i hjertet ditt. Og jeg og Bodil kan nå be en frelsebønn med deg, vet du. Så du blir frelst, så slipper du å bare sitte der og lengte og vente. Men vi kan øyeblikkelig bli frelst. Oppe på Finnsnes, så kommer en dame med et budskap i tunger.
så kommer jeg med tydningen, og så snakker jeg rett inn i hennes situasjon, og så kommer hun fram, så blir hun frelst. Og kanskje Bodil har snakket litt rett inn i din situasjon, så at du kan ta imot Jesus nå. Hæ? Er du klar? Ja, det er klart. Da skal jeg be først, og så ber Bodil sammen med deg, akkurat samme ord som jeg sier. Og da er du klar for å bli frelst. Vi ber. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg ber om tilgivelse over mitt liv. Jeg ber om tilgivelse over mitt liv. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg. Jeg åpner hjertet mitt helt for deg. Og ber deg komme inn, Jesus. Og ber deg komme inn, Jesus. Frels meg i denne stund. Frels meg i denne stund. Takk, Jesus. Takk, Jesus. For du nå flytter inn. For du nå flytter inn. Du gjør et verk i mitt liv. Du gjør et verk i mitt liv. Du frelser meg nå. Du frelser meg nå. Amen. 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 Det Bibelen forteller, det er nemlig at den enkle bønn ga deg muligheten til å kommunisere med Gud. Og han sier at dersom du med ditt hjerte tror, og du sier det til noen, bekjenner det, så skal du bli frelst. Så det første du gjør nå, ringer du inn til Visjon Norge, så sier du, jeg har bedt frelsebønn. Nå har jeg blitt frelst. Nå vil jeg ha en startpakke. Er du klar? Ja, ring inn. Og så går du der og takker Jesus fordi han har frelst deg og har flyttet inn i hjertet ditt. Amen. Bare gå og takk ham videre. Det er alltid en begynnelse. Når Gud talte til verden, bli lys for å skape, så sa han til oss at vi skulle si hva vi var blitt frelst, før vi følte det. Vi skulle fortelle det til noen. Ja, nå har jeg blitt frelst. Jesus er Herre i mitt liv. Og i det vi sier, så skapes det samme som vi taler, fordi den hellige ånd er der og skaper det. Du er heldig. Du fikk det akkurat som du skulle ha det. Rett inn gjennom Visjon Norge. Takk for du ringer inn og gir deg til kjenne. Nå skal vi straks ha en sang av deg, Bodil. Ja. Er det koselig da? Skal ja. Du høre det? Ja. Vi skal drøye litt, men vi skal snart ha det. Og jeg tenker, når du er ute og synger, hva type sanger er du synger aller mest? Altså, du har jo en del på engelsk også. Ja, jeg synger jo en del opera-arier som handler om hverdagslivet. Vi møter jo, som vi møter hver dag. Og jeg synger musicals. Nei, jeg synger jo alt mulig. Ja, jeg gjør det. Det er et veldig bredt spekter. Ja. Så det er ikke alt som bare svever som er vanskelig å få tak i, men vi skal få tak i det også. Liksom. Og det er en sang som på en måte en del synger også, som du hadde tenkt å synge aller først i dag. Du kan forklare litt om den sangen. Raise My Up. Ja, det er jo en nydelig, nydelig sang da. Det må jeg si. Ja, den er helt fantastisk. Det er Rolf Løvland og Josh Groban som har den, og den er helt fantastisk, den sangen. Den er elsket av millioner av mennesker, og jeg er også veldig glad i den sangen. Ja. Og den handler om, helt konkret, at Gud skal få reise oss opp, eller hjelpe oss. Vi kan også, ja, vi kan si at det også er en bønn at Gud reiser oss opp, men vi kan også som medmennesker gi hverandre en oppmuntring som den vi er, og hjelpe hverandre i hverdagen, å være medmennesker og reise hverandre opp. Bær hverandres byrder. Ja, ja. Det tror jeg veldig på, for det er gjennom oss vi kan. Mm-hmm. Det er gjennom oss Gud virker, ja. Og vi kan oppmuntre. Og ja, vi er jo veldig glad. Det er jo sånn at vi har jo en del liggende på. Du har vært med oss en del ganger, Bodil. Jeg har vært noen ganger, ja. Ja. Her på Visjon Norge. Det er vi veldig glad for. Hvor er det dere bor? Vi har et hus i Sokndal, Høge i Dalane. Mellom Flekkefjord og Egersund. Ja, og det er det altså på Vestlandet. Mm, som sørvest. Si. Sørvest, ja. Mm. Og har gått til rette med deg, fordi at det stemmer.
sør-vest, så gikk det et stykke fra Flekkefjord og vestover. Da kan du få gjøre deg klar til sangen, Bodil. Få lov til å gå bort. Vær så god. Og så er det møter og sånn der i deg. Synger du i kor og sånn, eller? Ja, jeg begynte jo nettopp i et kor i menigheten. Ja. Og så synger jeg jo en del i møtene som er. Ja, det, vi skal da høre om et øyeblikk da denne sangen som vi så vidt allerede nevnte. Raise me up. Og det er jo det er flott at vi både kan hjelpe hverandre og inspirere hverandre. Og jeg tenker så sterkt at Visjon Norge er en veldig viktig faktor. Veldig mange mennesker blir reist opp gjennom Visjon Norge. Og jeg har lyst til å takke alle dere støttepartnere som står med oss. Som har stått med oss gjennom år. Takk skal dere ha for hva dere gir oss. Og hva dere ber til Gud for oss. Takk skal du ha. Du, disse ulike forskjellige, altså, noen synger jo rock, noen synger opera, noen synger litt sånn Johnson, litt country. Og hva betyr at det er sånne ulike sangstiler? Det skaper jo en veldig fin variasjon. Det er jo veldig kjekt at, at det finnes så stort mangfold i musikken. Det er omtrent som fargene på et bilde, ikke sant? Det hadde jo vært veldig kjedelig om det ikke var det mangfoldet. Men på en måte så valgte du den type musikk som vi nå hørte. Men selv om du synger noe annet også. Hvor er det du på en måte får lov til å være med og delta? Er det menigheter, eller er det offentlige konsern og så videre? Eller? Det er veldig alt mulig forskjellig. Ja. Ja. Så det er veldig stort omfang innenfor der jeg opptrer. Så jeg går jo overalt. Så. Begravelser også? Ja, for de som ønsker det. Og brylluper hvis noen ønsker det. Ja. Men det er... Når de spør spesielt, selvfølgelig. Ja. Har du alltid musikere med, eller bruker du ofte Simbeck eller lignende? Jeg har ofte musikere, men jeg har også Simbeck. Det er alt etter hvordan situasjonen er tilrettelagt for det, men jeg foretrekker jo orkester og sånn. Det som er live er jo absolutt alltid det beste. Det er en spesiell nerve i det. Det er noe med det, vet du, som er ærlig. Ja, ikke sant? Men ærlig er jo vi da, ikke sant? Jo, jeg koset meg sånn når du sang i sted. Jeg synes det var knallbra. Ja. Takk. Hva tenker du fremover? Skal du trene nå? Ja. Det er veldig kjekt å holde på, så... Ja. Du skal jo overta og synge de sangene her, du. Som er på plata di. Eller plata som mora di spilte inn på alderen din. Eller har du lyst til å synge noen andre type sanger også? Litt forskjellig, tenker jeg. Ja. Jeg hører at henne har dialekt også. Ja, det er vel ganske unngåelig. Ja da. Ja. Sør-Vestlandet. Ja, hvor mange plater har du kommet med? Kjære vene. Jeg deltar på en masse som solist på forskjellige orkestre, både i Norge og i utlandet. Men jeg har noen få utgivelser på eget selskap. Mm-hmm. Men det blir nok sikkert mer etter hvert, da. Så jeg har en operainnspilling, jeg har en crossover-innspilling, jeg har denne salmen her, og jeg har en innspilling med lead, blant annet. Litt mer fra det kunstrepertoaret. Er det sånn at folk som ofte synger den stilen din, at det er mer kunstneriske evner der, eller er det bare tull? Jeg vet ikke. At de har det med det? Ja, altså alle har jo litt kunstneriske evner. Altså når du har en fleksibel stemme, så kan du egentlig tilpasse den i... Altså når du kan litt teknikk, så kan du kjenner... Jeg tenker ikke bare teknikk og sangen, men jeg tenker sånn generelt, er det kunstnerisk? Er det ting som
driver du kanskje med noe annet ved siden av maler? Eller? Ja, sånn å forstå, ja. Altså, jeg tenker på alt som har med et uttrykk å gjøre. Ja. Det, når du bringer et uttrykk, enten det er maling eller hva det måtte være, inn i noe, en aktivitet, så er det en skapende. Alt som har med det skapende å gjøre er jo kunstnerisk. Mm-hmm. Maler du? Nei, ikke jeg. Min mor maler ganske masse fine bilder nå. Klart. Men jeg har jo bare tegnet. Ja? Ja, det hører på en måte sammen til å være musiker, tror jeg, og kunne male litt også, tror jeg. Mm. Og så har de har en sånn mer, kanskje litt annerledes måte å være på, litt mer svevende, litt mer av og til tenkende, og litt sånn, noen ganger så gjør datteren min sånn, hvis hun skal få kontakt med meg. Mm-hmm. Har det hendt med deg også, eller? Ja, altså, ja, det er sikkert. Vi er jo, vi som er litt sånn kunstnerisk av natur, vi er jo intense på hver vår måte, og da trenger vi gjerne å være litt sånn for oss selv noen ganger. Men det er ikke ADHD, liksom? Nei, det er ikke ADHD. Det er ikke. Nei. Ja, jeg satt og viftet foran ansiktet til mamma i dag også. Ja, du gjorde det, ja. Jeg måtte konsentrere meg, kjære venn. Men dette er typisk, du skjønner, Ida. For oss kunstnere så er vi litt så konsa, og noen ganger så kanskje vi flipper litt på det vi sitter og holder på med. Så tankene våre, vi er til stede, men det er koselig når datteren har kommet bort og gjør sånn. Pappa, er du her? Vi er litt mer ikke til stede noen ganger. Det er sant. Noen ganger kan like godt innrømme, det er ikke noe vits å forsvare. Nei. Det er bare sånn det er. Det er bare sånn det er. Av og til sånn, puff. Ja. Jeg tror hjernen må ha litt avspenning noen ganger. Ja. Men det er sånn vi er skrudd sammen. Ja. Du hadde kanskje ikke fått skrive noen sanger hvis ikke du var der. Nei. Så det handler om det. Men det er noen visse ting som følger med. Det var det jeg skulle legge litt vekt på.